Ok, folkens! Hjertelig velkommen til Fisens rettefar! I dag har vi med oss en spektakulær deltaker som forrige uke satte ny rekord da hun gjettet riktig ikke bare én gang, men 11 ganger! Det er Guro! Ja, og Guro, det må jo ha vært en fantastisk følelse, hva, å sette en slik rekord? Jo. Vi tar en kikk på Guros bragd fra forrige uke! Guro, hvem er Fisens rettefar? Ja, da var det å finne ut av det. Jeg er innmari usikker. Samtlige kunne jo utifra hva jeg kan forestille meg ha selv i en fis. At nummer tre der ser fryktelig ut som en skjøldig. Men mavefølelsen sier fem, altså. Her i Fisens rette far er det ofte magefølelsen som er rett. Ja. Ja, nei, men hvis det er en sånn innarbeidet regel alle er innforstått med, så får han vel gå for fem, da. Vi går for fem. Er du Fisens rette far? Yes. Ja! Jo, hvem er Fisens rette far? Går for fire. Fire er du Fisens rette far? Ja! Nummer fem. Nummer fem. Ja! Nummer en. Nummer en. Nummer fem. Nummer en. Ja! Nummer to. Hva er det som er moro nå? Du sa nummer to. Og? Det kan bety bæsj, Guro. Det er et ordspill for bæsj. Er det skript av disse greiene, eller er det... Ja. Det er skript av til en viss grad. Jeg har en liten teleprompter som jeg følger på. Teleprompt. Ja. Promp. Faen, kom igjen. Nummer to er Fisens rette far. Ja! Guro, mine damer og herrer! Guro. Riktig. Nå, Guro, kan du vinne 750 000 kroner! Men svarer du nå feil på dette spørsmålet, ja, da går du hjem med ingenting. Men husk, du kan nå velge å legge lokk på fisen. Dette gameshow slutter aldri å overraske. Nei. Svarer du nå feil, ja, da ryker alle pengene. Ja, jeg er jo kjent for å være en jente som liker å ta en god gamble i ny og ned. Så du går videre? Utifra resonemanget mitt, som har tatt ganske mange sekunder, så går jeg videre. Du spiller videre, folkens! Og husk! Den som fisen først ble var... Den er fisens rette far! Ja da! Vi skal spille for 750 000 kroner! Den var innmari vrien. Den er vrien, Guro. Ja. Så er det denne mavefølelsen. Den sier sånn... Nummer én. Og du vet hva vi sier om magefølelsen. Den skal du stole blind på. Ja, det er nærme. Vi sier at magefølelsen ofte er den riktige følelsen når det handler om fis. Ja, da får han vel stole på den, da. Nummer én. For 750 000 kroner. Og Guros fremtid. Er du Fisens rette far. Nei. Ai, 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 Guro! Så nære, hva? Men Guro, du kan ta trøst i at du har vært en fantastisk deltaker, og du har vunnet hjertet til hele publikum!